Velkommen til den 9. Momentum-biennalen. En stor mønstring av samtidskunst som finner sted annet hvert år på Galleri 15, i Momentum Kunsthall og andre steder i Moss. Fem nordiske kuratorer har valgt ut verk av internasjonale kunstnere. Alienation, eller fremmedgjøring, kan beskrive noe om vår egen tid, og vi kan føle oss fremmedgjort i møte med raske endringer i natur, teknologi og kultur. Hva bringer fremtiden? Se traileren til kuratorene og momentum9.no.